Ja, hallo, det er Bjarte. Hei, Bjartemann. Det er din far som ringer deg. Å, hei, far. Hei, lille Bjartemann. Hei, hei. Å, hei til deg. Ja, går det bra med deg? Jeg trodde aldri du skulle spørre, Bjartemann. Jeg sitter her på taket i Rønneberg og lager plekter av de alt for lange tåneilene mine. Det er til gitarkurset på den lokale fritidsklubben, så her er alt fastelavn og Timotei. Ja, det var godt å høre. Ja, var ikke det godt å høre, lille Bjartepjokk? Jo. Hvordan går det der inne i Norges forpestede hovedstad? Det er vel prostitusjon, drugs, fyll, forseri, biltrafikk, barnepono og lapdance i alle himmelretninger, regner jeg med? Nei. Jeg angrer bittert på at jeg lot deg reise til denne helvetes forgård, Bjartemann. Du tukler vel med deg selv til kobraen din med blå, tenker jeg. Si til far at du ikke tukler med kobraen din til den blir blå. Kom igjen, si det, Bjarte. Si det til far, da. Kom igjen. Nei da. Jeg tukler ikke med meg selv til kobraen blir blå. Kan du love meg det, Bjartemann? Du husker hvordan det gikk med onan fra Bibelen, Bjartemann? Ja da, far, gjør det. Og hva var det som skjedde med onan fra Bibelen, Bjartemann? Ja, han tuklet med kobraen sin til den ble blå. Ikke vær en smart ass, Bjartemann. Fortell kortversjonen av historien om onan til din gamle far. Ja, jo, onan lot sin sæd gå til spille på jorden, og så ble han straffet av Gud. Onan lot sin sæd gå til spille på jorden, og han ble straffet av Gud. Gud dreper onan, Bjartemann, akkurat som jeg vil ta hømmeren inn til Oslo og drepe deg med mine egne gamle krokete fingre, hvis jeg fikk nyss om at du kastet din sæd til jorden, asfalten eller eventuelt hellene utenfor blokka di. Ok, far, ok. Jeg skal ta meg sammen, altså. Det var godt å høre. Mor er død. Hæ? Nei, du tuller med meg nå. Neida, mor er død som bare det. Hun skulle høre på den siste samleplata fra Kirkelig Kulturverksted, men skar seg på bukletten og mistet 2,5 liter blod under alt jeg så med Sigvard Dagsland. Og livet stod dessverre ikke til å redde. Å nei, shit. Jeg kommer hjem med første fly, altså. Neida, Bjartemann, hun skar seg ikke på bukletten til Kirkelig Kulturverksted. Hun skar seg på bukletten til Oslo Gospel Choirs julehits fra 1999 og mistet 3,5 liter blod under et barn født i Betlehem, Bjartemann. Nei, er det sant? Neida, Bjartemann, jeg bare flipper med deg, vet du. Jeg har humor, hun er ikke død. Jeg har humor. Har jeg humor eller har jeg ikke humor, spør jeg deg, Bjartemann. Jo, det er vel en slags form for humor, det der. Jeg beklager, Bjartemann. Mor er død. Mor skal se på bukletten til Børu-gjengens. Livet er herlig og mistet 4,5 liter blod. Neida, jeg skal slutte å flippe med deg, Bjartemann. Mor lever i beste velgående. Hun tasser rundt i stua i bare en veldig gjennomsiktig neglisjé, og jeg skal ligge med henne etterpå. Ja, greit. Jeg trenger ikke å vite det der, far. Nei, ingen fare, Bjartemann. Det er bare det gode, gamle sexen som er vanlig. Ja, greit. Ja. Ha det bra, far. Ha det bra, Bjartemann. Og husk at jeg elsker deg som min egen sønn. Ja, jeg er jo din sønn. Ikke flisespikk, din djevelens utsendte. Hæ? Ja, ha det. Et lite nuss til far. Nei, kom. Et lite nuss til far, program. Et lite nuss til. Nei, jeg må stikke nå. Ha det bra.